Men vi har jo flere musikere her i kveld. Dansken, mest kjent fra det norske hiphop-orkestret Klovnerekam. Norsk hiphop. Det klinger omtrent like bra i mine ører som tysk country, polsk techno og belgisk pedoblues. Og da det endelig så ut til å begynne å bli stille fra de her hiphop-klovnene, så tenkte dansken at det holder jaggu ikke å sette seg øverst på haugen og diaré-drit ned på hele rap-historien. Nei, nå skulle han sannelig min hatt også analpenetrere rocken. Og det her resulterte i bandet Yoga Fire. Et band, ikke klapp, et band som er helt unikt, da de, merkelig nok, er de eneste som har prøvd å blande alle de verste elementene fra Seigmen og Village People, piffa opp med tysk mongotrans à la Skota. Ditt bidrag til musikkhistorien verdsettes minst like høyt som Petter Solberg sitt bidrag til engelskundervisningen i grunnskolen.